Dropperbank da ihre. So that we may be free. Ja. Throwing a flashbang. Einmal. Nei, en E-lower! E-lower! Han kommer ved trappen nå. Han slår. To på B-site. Bare to på B-site. En til. En på B. Fire mot tre, group up, come on. En mid, dere bør gå A. Da må makse en på A. Ikke lang nå. Kom igjen, sett her. Fire mot to. A er død. A er død. Nice. Har du plantet for pipt? Ja, det er det, ja. Kort. Bra. Det er ikke det, ikke sant? 1, 2...